Når du vet hvem som har tegnet dette bygget, og hva det betyr for bergenserne, blir en ydmyk. Man må innordne seg. Samtidig har vi et 100 år gammelt bygg som trenger en oppgradering. Vi lager ikke ting som går ut på dato. Og en bauta på toppen av fjellet som Fløyen trenger materialer som kan leve med bygget over lengre tid. Jeg gikk selv ut i skogen og hentet vintereik. Sagde, tørka og produserte. Og jeg vet akkurat hvor alle trær har stått. Og i tillegg få lage bordplate til Knag var stort, da han var virkelig å regne som en stjerne i bransjen. Som barnebarn til Knag synes jeg det er stas at møblene blir restaurert og tatt vare på, slik at nye generasjoner kan få øynene opp for håndverket.